Ja, Tommy, 3-1 over Lillestrøm, og ja, aller først, det smakte vel godt det med 3-1 seier? Ja, det gjorde det. Vi har ikke spilt så bra i begynnelsen av sesongen, føler jeg, men vi har tatt mye poeng, og jeg føler spillet kommer litt tilbake igjen i dag. Jeg føler vi spiller kanskje årsbest i dag, så det er kjekt å se at vi er på gang. Og når det gjelder deg selv, slitt litt grann og butta litt imot, og så kommer den der lekkere 3-1-skåringen gjennomløpingen. Slitt litt grann, og så skal du snill. Nei, det har ikke vært den beste starten på karrieren her i godset, så det er godt å få den skåringen i dag, den trengte jeg. Jeg har hatt to straffebom som har låget litt bak i hovedet og irritert meg, for jeg har kommet til sjanser tidligere, selv om jeg ikke har spilt så bra. I dag føler jeg har litt mer energi tilbake, og det er godt å kjenne at kroppen begynner å komme tilbake. Og da er det mye bedre å score mot godsunionen enn mot den Kiwi-tribunen. Ja, det er gøy det. Det viktigste er å få med oss 3 poeng, men selvfølgelig var det utrolig deilig å få det målet også i dag. Så nå er det bare full rulle. Nå er det neste kamp er vel mot Molde borte, litt spesielt det også? Ja, jeg har hatt veldig fin tid i Molde, så jeg ser frem til å komme tilbake igjen til Molde, og forhåpentligvis kan vi ta med oss 3 poeng hjem der og ifra. Og du putter der, og du? Håper jo det. Det er det som er drømmen, om å putte og få med 3 poeng hjem, så vi får håpe på det.